Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal vi lage en vi skal lage en wrap som kan brukes til frokost, lunsj eller middag. Noe som er veldig kjekt, tilfelle du lager for mange og kan ha det med alle tre måltidene. Som dere kanskje legger merke til, så har jeg vært litt proff, og så har jeg kjøpt meg kokkejakke på eBay, fordi at det er sånn vi gjør. Og jeg synes den var utrolig kul, og føler meg nå veldig kokkaktig. Så det her blir veldig bra. Vi har laget den her i forhold til det at vi er pesketarianere den uka her, så den her passer veldig fint hvis du er det. Hvis du er vegetarianer, så bare ta bort røkelaksen, så er den fin til det også. Det du trenger, det er litt smør til å steke det i, 2 egg, røkelaks, cherrytomater, 2 champignon som er kuttet opp i litt små biter, tortilla wrap og babyspinat. Det vi skal begynne med er at vi skal smelte litt smør i en stekepanne, og så skal vi steke soppen. Og så når den er ferdig, så bare steker vi egga opp i samme stekepanne uten å vaske den først. Mens vi venter på at soppen skal steke, så tenkte jeg at jeg skulle gjøre klar resten av wrappen. Så da har vi bare lagt en wrap her, og så legger vi på litt babyspinat. Deler vi litt tomater. Her kan man selvfølgelig ta på paprika, agurk, løk, hvis man har lyst på det. Sånn. Så har vi bare på den stekte soppen. Jeg tenkte det at siden vi skal ha den her i wrap, så vil jeg steke egga på begge sider, for da blir det ikke så mye... Sånn, ja. Jeg har aldri vært flink til å snu ting. Da blir det kanskje ikke så mye søl når man tar første biten av egget. Da er egget ferdig, så da bare plasserer vi det på toppen. Og så skal vi ha på litt røkelaks. Fordi man vet at når jeg og Pia skal spise fisk, da blir det mye røkelaks. Jeg skal også på min ta på litt soltørket tomat. Jeg har sånn ferdig hakka som ligger i olje her. Og det gir en veldig god smak sånn oppå det andre her. Sånn. Da er det bare å wrappe sammen og spise. Det her skal vi nå ha til frokost. Så jeg skal la være å spise Pia sin. Jeg får gå for min egen. Hold ting på plass. Hei! Så utrolig godt. Og godt både til frokost, lunsj og middag. Tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere liker matlagingsvideoer eller den nye kokkejakka mi. Wink, wink, jeg klarer ikke å blunke. Og så ses vi i morgen. Ha det!